Ønsker du et bedre forhold til hesten din? Eller ønsker du hjelp med et spesifikt problem? La Hawk Horsemanship hjelpe deg. Vi tilbyr privattimer, og du kan samle vennene dine for rabatterte gruppetimer. Vi tilbyr både dag- og helgekurs. Eller sett hesten din i trening og la oss klargjøre hesten din. Få hesten du alltid har drømt om med Hawk Horsemanship.